Jeg har sirev av buksa I dongeri og raumix på baklommo. Dere lurer vel på hva slags sexy kabat som står framfor dere nå. Bare ta det med ro, det kommer etter kvart. Jeg har lest såpass lenge at da har jeg erfart. En ting jeg savner det å ha en egen liten skatt. For da så de kallar det svaka kjønn, det har jeg aldri hatt. Stakkars mann. Men en gang så traff jeg ei, og da ga jeg gass. Hun satt ned I bompengebua på Danmarks plass. Så skjedde det tok jeg med vinkelsliper, og håret der kløpte med øks. Spørte meg inn med lav oktan, og var med meg ut på bøks. Men da ruste seg opp så en gammel BMW. Kan I helvete tror du egentlig at du Jeg trailersjåfør, liker munnspill og gummi. Har kjørt ifra Roma og helt heim til Os. Det lukter så godt av kaffe I koppen, og av det 4 dager gamle svette solkjell. Jeg ikke redd at det troll eller nøkke, det klør meg I ræv og med gaffeltrykket. Svinger til venstre, svinger til høyre, kapsen bakfra på trailerhøve. Kurta I bukse og diesel I året, stuper rett til køys. Jeg liker ikke skryt av tårn meg selv, men jeg kan være ganske sprø. Jeg kjørte 200 mil på et 12-timers skift, og halvparten var I kø. det sant? Og jeg har lastebil med godt over 100 hjul. Nei, deg. Så hvis jeg må ta med kjøtting, så blir traileren slikkende full. Jeg ikke redd for UP-folk og burka I pappasje. I 60-sone på Røykenes, da plød jeg hele driten ned. Men da ble jeg bura inn som en tosjefe. Og landsmannrøte, hva tror du at du Jeg trailersjåfør, liker munnspill og gummi. Har kjørt ifra Roma og helt heim til Os. Det lukter så godt av kaffe I koppen, og av det 4 dager gamle svette solkjell. Jeg ikke redd hverken troll eller nøkken, jeg klør meg I snusten med gaffeltrykket. Svinger til venstre, svinger til høyre, kapsen bakfra på trailerhøve. Kurtall I bukse og diesel I året, stuper rett til køys. Og da dreier meg om diesel og gummi, diesel og gummi, diesel og gummi. Det det mest opphissende jeg vet om. Men nå vil jeg ha meg en konemor, for jeg blir gammel og feit og daff. Jeg har prøvd med en kontaktannonse I motormagasinet til NAF. Muskelbunse, ikke femine kreatur. Hvis du spanderer nisen, så tar jeg din med på tur. Tenk om jeg hadde truffet ei saftig og rund og god. En kjeldermann med dobbeltseng og hus inn I Hattvik. Men det blir nok med drømmen, for alle begynner å le. Når jeg roper ut, kan jeg inn, kan jeg bale med. Jeg trailersjåfør, liker munnspill og gummi. Har kjørt ifra Roma og helt heim til Os. Det lukter så godt av kaffe I koppen, og av det 4 dager gamle svette solkjell. Jeg ikke redd hverken troll eller nøkken, jeg klør meg I ræv og med gaffeltrykket. Svinger til venstre, svinger til høyre, kapsen bakfra på trailerhøve. Kurtall I bukse og diesel I året, stuper rett til køys. Og da dreier meg om diesel og gummi, diesel og gummi, diesel og gummi. Vi tar det en gang til. Diesel og gummi, diesel og gummi, diesel og gummi. Det det beste jeg vet.